When my home is alone. Du bærer pai? Ja, gutten min. Kan ikke du fortelle om vemodsaksjonen? Jo da, nå skal dere høre. Forstått? Ja, Mini! Vi begynte å produsere tungt land på Jukka. Hva skal vi med? Det var ikke etter planen. Dette må vi gjøre noe med. Vi må nok ha lokale kilder. Prøv å sende et brev til Einar Skinnland. Han kan hjelpe oss. Og få litt mer informasjon. God kost, Frank. Dag. Brevet til Einar Skinnland. Takk. Hydrofabrikken på Vemork, ja. Jeg har en fetter som jobber der. Der skal vi ha mulig å få litt innsideinformasjon. Einar! Einar! Kom fort. Jeg skulle gjerne hatt noen informasjon om tungtvannsfabrikken. Ja, det har helt rett. De har startet tungtvannsproduksjonen på Rjukan. Er det mange tyskere der, da? Ja, de har styrket vaktholdet. Jeg vet ikke om det er mulig å komme seg gjennom. Det skal vi nok ordne. Ja, men nå må du videre. Jeg kan ikke bli sett sammen med deg, da mister jeg jobben. Ja, takk for informasjon. Sersjant! Ja, Meny. Skinnland nede fra, rykten er samme. Hva skal jeg gjøre? Det var det jeg fryktet. Men jeg har en plan. Vi sender inn en gruppe fra bakken, og vi sender med luftstøtte som kan bombe fabrikken. Vi slipper karen over vidda, og vi får Einar Skinnland til å guide dem til fabrikken. Han skal møte oss i måneden. Bare kom igjen. Det er langt igjen. Ja, litt å stikke. Å, langt å gå. Jeg skal jage meg her, visst. Da har vi å gi på litt her nå, Bortur.
Men Einar! Einar! Kom inn, karer. Jeg skal vise dere vei til hytta. Følg meg. Kom igjen, heng på! Kom igjen, karer! Her er hytta, karer. Fin hytta. Takk. Selvitt er smør. Hør etter, karer. Aksjon starter 07.45. Vi går over Måndalen, over togskinnene som er minelagt, og inn i fabrikken. Deretter plasserer vi ladningene utatt, venter på at flyet bomber sulamitten til helvete. Forstått? Noen spørsmål? Har vi noe våpen? Jeg har tatt ansvar for det. Men hvordan er det med bevåkningen der da? Det er vaktskiftet 0900, så det er da vi skal gjøre bevegelsen inn i fabrikken. Vi må bare vente litt før det vaktskiftet. Vi kommer litt tidlig frem til fabrikken. Gi takk, dynamitten! Men hva skal vi ha på oss for da? Vi skal ha på oss hvite kamuflasjedrakter. De har jeg ordnet. De ligger litt ute i skreven her. Da er alt klart for morgenen inn. Den er klappet og klar. Karer! Kommer ikke flyene snart? Vi skulle vært her da. Hør, der er alarmen. Nå har vi tatt, karer. Tilbake til hytta. Dette gikk jo til helvete. Vi må finne ut hva som gikk gærent. Ja, jeg sender melding til restauranten. Gjør det. Han sier at begge gvilerne og Halifaxen har stilt der hele. Han vet ikke hva som har skjedd med de britiske soldatene. Og pokker. Ja, hva gjør vi? Hva gjør vi etterpå? Hva gjør vi nå? Så en ny melding. Ny melding. Han sier vi skal avvente inntil for nærmere beskjed. Thank you.
Nå er det bra, Vestfold. Kan ikke du gå og fylle opp denne kaffekoppen? Det er klart det. Vær så god, bestefar. Men du, bestefar? Ja? Hva ser det endte med de dutta på hytta? Nå må du ta deg litt med ro her. Du vet, jeg en gammel mann. Men hvis du lover å ikke mase, så skal vi fortsette. Forbanna leir disse greinene, altså. Gutta, nå er det mat. Nå har du skaffet noe reinlav. Jeg fant på lav. Åh, jeg er så lei reinlav. Ja, ja, men det bedre enn grein. Ja, jeg vet da fari. Hadde vi bare fått skutt noe reinstyr. Det er dårlig med rein oppe her. Vi lar herremot i. Det er på grunn av jævla vinden. Karer! Jeg skjøyde et reinstyr! Karer! Bra! Karer! Karer! Åh, vi har et riktig herremåltid. Ja, det var jævlig godt, bortsett med den der lever og hjernestuingen. Vel, jeg har klart meg med lav. Nå gjør vi noe, Kara. Nei, vi får avvente til vi får nærmere beskjed, da. Det er ikke så mye annet å gjøre enn det. Ikke det. Nå kan jeg melding bare her. Ja, siden aksjonen er i forgang, så får vi et nytt forsøk. Men nå har vi ikke en flystøtte, så alt er opp til oss å gjøre som vi tror at vi kan. Ja, ja. Da blir det samme plan som forrige gang, Kari. Aksjon starter 07.45. Denne gangen så er det uten flystøtte, da. Fortsett å fortell, bestefar! Ja, men så ta det med ro nå da, gutten min. En gammel mann må jo få lov å ta en kaffeslurk. Gitt litt foto da, bestefar! Ja, jeg har holdt ut så lenge, så skal jeg vel klare å fortelle deg dette før jeg streker med. Men så si noe da! Ja, så får vi vel fortsette da. Kjær på dere, fandendersker-burgeren! Burgeren! Mordarer, gerster, parkenderger! Gestapo-faren! Denne gangen er det bare oss som gjelder. Kom igjen! Jeg ser ingen. Kom igjen, kom igjen!
Hansen! Deres pistol! I'm looking for the Norwegian saboteurs. And I broke my arm and I jumped from the cliff. Okay, I take you back to base. Oh, let me see. Oh, one moment, just relax. Jürgen, hier! Ich habe eine große Mistanke. Ist ein Saboteur. Samme og greie seg selv nå. Jeg går på alt så bra til hjemme. Det går helt sikkert bra. Sertanten sier bra jobba. Det bare å komme seg så fort som mulig over til Sverige. Ja, da bare å spenne på seg skia, karer. Ja. Kom igjen, karer. Sluttet Vemark-aksjonen. Men hva er sette med duttene, bestefar? Ja, det er tørt, Einar. Du har nådd grensa nå, karer. Her er vi, karer. Her, ja. Dette er da Sverige. Ja. Det har vært en ære å jobbe med dere. Takk til deg, Einar. Lykke til videre, Einar. Lige så. Lykke til. Kanskje vi ses igjen. Jep. Ha det. Og V-mark-aksjonen sluttet ved at guttene samlet V. Nei, annen! Og du klarer å batte i mann! Og det er siste her da. Det er ikke du. Heil! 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 Ich habe ein Maschinengewehren unter Horn. Ich habe andere Methoden. Hermibos. Heil. Hitler. Heil. Luke. Oh, fuck off. Pass off. Hang him up. Fuck. Du gir deg, man! Det låter så jævlig. Nei, jeg skulle gjøre at jeg skulle sitte med kamera hele dagen. Gammelfart når du leser da, du sånn... Faen, Ole Martin, vi har startet filmen. Ja, si... Du beste far? Ja, gutten min. Ta den litt til du forteller om V-måltsatsonen. Jo da, nå skal du høre. Action.
Stopp, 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 jeg bommer så jævlig. Du må prøve å kjøre kamera enda roligere, så blir det hakker seg, eller? Ja, men det var mye greit, Mikkel, for da skal jeg spille. Skal ikke noen si en sånn fokus til meg? Du bestefar! Ja, gutten min. Kan ikke du fortelle om vemålsaksjonen? Og det kan jeg vel. Sett deg her nå. Nå skal du høre. Idiot. Du bestefar? Ja, gutten min. Kan ikke du fortelle om vemålsaksjonen? Sett deg her, da. Nå skal du høre. Fyre ikke andre, Jeff. Jeg bare lukker det, da. Det kommer til å bli helt jævlig, altså. Nei, det går altså. Ikke, Emil. Mikkel, det var ikke så vant. Hva er det du skal gjøre? Vi skal se. Da er det bra, bestefall. Da kan ikke du gå og fylle opp denne kaffekoppen. Det er klart det. En dan til. Vær så god. Men du bestefar? Hva skjedde egentlig med disse tyskerne? De som satt oppe i den hytta. Hvordan vet du alt det der? Det er ikke tyskere som sitter på hytta. Fortsett, fortsett, bestefar! Bra! Ok, det gikk ut. Fortsett, fortsett, bestefar! Ja da, gutten min. Jeg må bare ha en kaffetårfest. Du må mase mer, Mikkel. Fortsett, bestefar! Bestefar! Fortsett, fortsett, bestefar! Ja da, gutten min. Jeg må bare ha en kaffetårfest. Si noe da, bestefar! Ja da, ja da. Ta det med ro nå. Jeg dør ikke i dag. Fortsett, fortsett, bestefar! Ja da, gutten min. Jeg må bare ha en slik en kaffetårfest, Anna. Drikk litt fort da, bestefar. For å ta det med ro da, gutten min. Har jeg holdt ut så lenge på mine gamle dager, så skal jeg nok rekke å få fortalt deg det her. Si noe da, bestefar! Nei, faen. Du mente litt. Jeg kletter å pipe bedre det. Ok da. Action! Det var en spennende historie, bestefar. Jeg klarer ikke å... Jeg klarer ikke å kikke når vi ber til å gjøre det på mannen. Tommy, er det sant? Yes.
Ha ha, begynn å fyr. Opp ned. Okay. Suspens, han er syk ut med det lyset rett i trynet. Du ser ut som du har lyst. Fikk du med hele Wet Willy-seansen? Ja. Gud, jeg har én scen igjen. Gifte, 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 gifte. Ok, så finner jeg. Ja, skal vi være litt seriøse da? Action! Hva faen, du skal si noe, da? Ja, jeg tenker jo hva han skal si noe, jeg har ikke pratet, bare action! Mikkel synes ikke... Action! Og sånn slutta historien. Du, hva skjedde med dutten da? Du må ha vært splettet i veggen. Action! Og V-marka-aksjonen sluttet ved at guttene samlet V. Oi, han! Og du klarer på batteri, mann! Skal vi ta det her? Fuck! Gjør noe rart da, Thor! Jeg har gjort masse rart. Gjør noe rart, din homo! Hvor er det, homo? Torius er en homse! Torius er en homse! Torius er en homse! Faen, så lukka. Nei, men vi... Let's go, but... Hva skjer? Hva faen skjer? Det blir så jævlig bra når Derek skal sitte der omringet av røyksneiper. Ja. Da vil vi klare å få tak i helt sjukt mange røyksneiper. Kan vi ikke dra på grav, for da røyker alle sammen. Jeg synes skikkelig synd på Stein. Stein kommer til å se på, han kommer til å bli skikkelig flau. Stein går litt sånn. Han bare drar med gamer, da. Det er sånn der, hva vet du, den der... Sagsøknat, er det da? Hva skjer? Det står disse fire. Hva skjer? Hva sier du da? Ja, men det er jo stått fem navn her. Ja, ute av dem da. Ok, ja. Klaus Hellberg får ikke være med. Det er det samme igjen. Prøv å si L uten å ha tunga opp i gang. Hvis ikke du får med... Hvis ikke du får med Pøkkmann, så er det ikke noe. Ja, det gjør vi ikke. Tikkvam, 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 tikkvam. Ja, det tok for lenge, sånn. Vi prøver igjen. Pong, tippekupong, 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 tippekupong. Takpapp, takpapp, veggpapp. Da er ripsens... Ripsens ripsbusk, hva er det du ser i? Ripsens ripsbusk, hva er det andre buks? Vi klarer ikke mange... Nå skal vi ut på tur! Vi skal ut og marsj, nei! Du kan si hva du vil der, da. Nå skal vi ut og gå! Nå skal vi ut og gå! Og vi skal fitte på! Og vi skal fitte på! Hei! Å, jeg kan! Vi stick around. Hvis vi flytter det her opp, så skal vi bruke ånden nå, for den ser ganske sånn. Det er det verste jeg har hørt, da jeg begynte å prøve. Action. Er det sant? Ja, meni! Jeg begynte å produsere tungt land på Jøkan. Hva skal jeg gjøre med?
Det var ikke etter planen. Dette må vi gjøre noe med. Vi må nok ha lokale kilder. Prøv å sende et brev til Einar Skinland. Han kan hjelpe oss. Og få litt mer informasjon. God kost. Bra. Som er fra kompani Linge. Gud, jeg skal gjøre noe. Rune! Når... Jeg vet ikke, ass. Når... Jeg banket på cirka 12 sekunder etter at... Nei, 10 sekunder etter at Jørgen romper action. Da banker du på. Og ikke jeg åpner for deg. Jeg kan vente på ring til å sitte i vinduet. Ja, men jeg vet ikke... Ja, men jeg bare telle han. Sil må jo bare telle han nå. 10 sekunder? Jeg gjør det. Ja. 10 sekunder. Ja. Dag. Brevet til Einar Skinland. Takk. Og kutt. Hva er det her? Nei, dette gjør det å sette morgenskaffen i hersen pur. Han er på høytta nå. Ja, men skal jeg sette morgenskaffen i hersen? Ja, han gjør det. Han setter den i hersen, så sier han dette er til å sette morgenskaffen i hersen. Dette er til å sette morgenkaffen i halsen av. Hva skulle jeg si at... Ja, det var bra! Er det noe til luft da? Sersant! Ja, meni? Skinland veldig bra. Ryktene er sanne. Hva skal jeg gjøre? Det var det jeg fryktet. Men jeg har en plan. Vi sender inn en gruppe fra bakken, og vi sender med luftstøtte som kan bombe fabrikken. Vi slipper karen over vidda, og vi får Einar Skinland til å guide dem til fabrikken. Ok. Skal vi bare forklare med forlading, for å flytte med alt legget? Det er en Oluf. Det er en Oluf. Å, ikke Mikkel, Einar, ikke Mikkel! Nei, men vi skal fikse det til deg, det er ikke noe problem det. Du skal fikse det, Mikkel. Du slår litt rett på ballen, ass. Ja, ja, ja. Jeg var så vidt borte der. Ja, det var det Oluf. Ja, ja, ja. Det er det gøtt, ass. Bra, hei. Faen, hvor liten det min, så. Åh, fy faen, Tor. Hva er det du har tatt på deg nå, Mikkel? Tor? Dette blir din jobb. Hør etter, karer. Aksjon starter 07.45. Vi går over Måndalen, over togskinnene som er minelagt, inn i fabrikken, plasserer ladningene utatt, venter på flyet at skal bombe fabrikken til helvete. Forstått? Spørsmål? Hva bruker jeg av utstyr og sånt? For det første så tar vi skia, og så tar vi hvite dresser, så vi ikke skal se oss over vidda, og så må vi ha med noen gønnere. Det blir... Vi skal holde på. Jeg sleit, ass. Så tar vi skia, og vi er til... Det var bra, da. Det kommer ikke på noe mer. Vi må ta på noen spørsmål, ikke sant? Det var noen spørsmål. Har vi noen spørsmål? Ja, utstyr og sånn, da. Var det helt stille, da? Ok, vi kom på noen spørsmål. Jeg skriver. Tydelig skal jeg nå, da. Men hva skal vi ha på oss? Men vi starter med truse, sokka, stilongs, buks og hvitdress. Nei, det er viktig med flere lag. Alle må huske på ull innerst.
Ja, det greit, det greit da. Det greit da, blant annet å si det her med kamerasjon. Det greit, det greit, det greit, det greit, det greit, det greit. Ikke vi bare utstyrer hva vi skal ha på oss. Og så om vi har noe våpen. Og så er det det jeg fikser. Hva? Nei! Vi kan ta det der. Ja, det fikser jeg, da kan jeg si det fikser jeg. Det har jeg fikset. Hva med dynamitt? Ja, altså det... Det har jeg. Det kan Mikkel trene om. Du har dynamitt, og Rune har... Jeg har dynamitten! Mikkel har dynamitten! Jeg har dynamitten! Så må vi spørre, finne ut hvordan er bevåkninga? Det er vaktskift! Og de går av skift! Når, ja... 0900! 0900! Timer. Men nå filmer du mye svada, Jørgen. Lyser rødt der, så skjønner du hva. Jeg har lyst til å helt siden forrige... Takk! Jeg har ikke stoppet han, liksom. Blinda midten, og sier, men hva er det jeg skal ha på meg, ja? Jeg sier det. Du sier det, Jørgen. Du sier det. Hva er det jeg skal ha på meg? Come on, kid! Ok. Da er vi klare. Jeg ser jo til fjolen. Jeg satt den i halsen. Start på nytt. Jeg husker bare starten på nytt. Hør etter, Kari. Aksjon starter presis 07.45. Vi går over Måndalen, over togskinnet som er minelagt, inn i fabrikken, plasserer bombene, går ut igjen, venter på at flyet skal bombe sulamitten til helvete. Forstått? Ja. Noen spørsmål? Hva gjør vi med våpen? Har vi våpen? Jeg tar våpen. Okay. Men hvordan er det med bevåkninga rundt stasjonen? Det er vaktskiftet 0900. Det er da vi beveger oss inn på fabrikken. Så vi må avvente litt før vi går inn. Nå teker på, altså. Vi skal ha på oss hvite... Du skal ikke si tegnball. Hør etter, karer. Aksjon starter 07.45. Vi går over Måndalen, over togskinnet som er minelagt. Og inn i fabrikken. Deretter plasserer vi ladningene utatt, venter på at flyet bomber sulamitten til helvete. Forstått? Noen spørsmål? Har vi noe våpen? Jeg har tatt ansvar for det. Men hvordan er det med bevåkninga der da? Det er vaktskiftet 0900, så det er da vi skal gjøre bevegelsen inn i fabrikken. Vi må bare vente litt før det vaktskiftet. Vi kommer litt tidlig frem til fabrikken. Gi takk, dynamitten! Men hva skal vi ha på oss for da? Vi skal ha på oss hvite kamuflasjedrakter. De har jeg ordnet. De ligger riktig ute i skauen her. Da er alt klart for morgenen og inn. Den er klappet og klar. Nå skal vi ut etter den. Hva er skuttet nå? Det er ikke det. Men det er ikke noe på skuttet. Det er det. Fy faen, det var til ulgenser. Fy faen, du løft deg. Ikke på de siden her. Fy faen, jeg skrur dem. Si hvor skrur alle i veien. Jeg tror han hoppet der. Oh, baby, take your food. Han fikk med en klare, da. Ok. Nei, du gir det da. Jeg blir så blyg. Hvor? Takk. Ja, hva faen i helvete skal du... Rynn, han er en kalkun, Rynn, han er en kalkun, Rynn, han er en kalkun, en stor fin kalkun. Blir ikke han? Jeg bare lukker det, da. Men det kommer til å bli helt jævlig. Nei, det går ikke mye. Mikkel, det var ikke så fann. Hva er det du skal gjøre? Vi skal se. E, gå! Han hadde det. Arming i retten! Å, let me see! Gjengen, her! Ich habe eine große Mistanke! Ist eine Saboteur! Kan jeg eventuelt snu den rundt også, da? Hva er sånn, ikke sant? Ta 180 grader. Sånn da. Ok, da er vi klare. Så jeg er ikke sånn, Mikkel. Altså, ikke holdt kameraet skjevt, så jeg prøver å holde det ganske rett. Ja, men etter det jeg har fått tilbake meldingen, da skal vi bare... Nei, når du har fått... Da sier du hva som har skjedd. Ja, ja, og etter det svarer du.
Nei, og så sier vi. Dette gikk jo til helvete. Vi må finne ut hva som er galt. Skal vi sende melding til restauranten? Ja. Det var sånn. Jeg blir bløt! Hører du noen andre sko? Tenn Kjell Olav! Sånn, lukk igjen kamera. Action! Karer! Jeg skjøyr et reinstyr! Karer! Bra! Da burde egentlig du bare fly nedover skjeven der, da. Skal jeg gjøre det? Skal jeg gjøre det? Kom igjen! Kom igjen! Vi må finne Einar! Han skal møte oss i måneden, bare kom igjen. Det er langt igjen. Det er en liten stykke. Langt å gå. Fitt å få! Kom igjen! Vi må finne Einar! Han skal møte oss i måneden, bare kom igjen! Det er langt igjen! Det er en liten stykke. Å, langt å gå! Jeg skal jage meg her, visst! Da gir vi på litt her nå, vår tur! Å, her er det dog! Fy, det er det! Gjennom, da bare kjører vi rett ned her da, så ser du at dette er mistet fint, ja. Karin, dette her må gå! Har du bare vanskeligste delen igjen, Karin? Plasser i bomba, så venter du på at flyet sprenger hele sulamitten til helvete! Faen! Heller hun sa jo at flyet skulle sprenge hele sulamitten, og det skal du jo ikke på det riktige. Du gjorde ikke den riktige forrige gang, da? Nei, det er bra å komme på flyet. Så den forrige gang, den var mye... Da må jeg opp og hente bomba igjen, da. Ja, først. Ja, men da filmer vi deg inne i skogen der, eller hvis vi sitter nede der, hvorfor kommer du ikke fly, da? Ja, greit. Og så må vi ta den riktige. Kan vi ikke, du er jo... Nå er vi oppe, da. Vi er jo oppe, kan du filme den en gang. Vi er jo oppe i skogen nå, så ja, nå skal vi ta den riktige, da. Med... Jeg kan filme den veldig, den som ikke er riktig når du går oppe her, bare, da. Men da må jeg ha oppe bakken. Ja, vi har den riktige. Vi har den riktige, har vi ikke. Ja, vi lager den riktige som går oppe nå. Ok, men da starter vi litt lenger bak. Ok. Hvorfor det, da? Da filmer oss gjennom veien og hele veien rundt. Blir faktisk han ble feil i forhold til noe ting. Og faen, må vi snakke mens vi gjør det. For det er en bombeil rundt. Gå opp selv, da, fitter. Du har jo en fys. Du er flink, Ole Martin. Han klarer ikke navnet å være sånn på toppen. Det ser jævlig dans ut at det er skriftet opp ut av en annen verden her, da. Ja, vi har jo vært her en gang før. Ja, for nå har vi filmet, og jeg har vært veldig klar. Skal ikke fly ned snart? Ikke vært her nå? Du-du-du-du-du! Ok, hva er det nå? Nå har jeg kastet bomben. Det er ikke tid at du har glemt igjen den på toppen. Nei, jeg kan få ned ut. Du må hoppe opp den, da. Det er jævlig faen den bomba. Stig bomba, ansett. Vi er på avstand, ansett, på gangen. Så det er det faen den her, da, bomba. Nå må vi ned den her, altså. Sniker vi oss litt litt bortover. Ja, men jeg har jo ikke bomba. Så da skal vi ikke si det med hamburger. Nei. Da
sier vi bare. Action. Bra jobba, karer. Gleder vi. Ja, vi får melding til sergeanten og sier at alt gikk ok. Ja, men hvor Klaus? Han forsvant, og han må klare seg selv nå. Håper vi galt bra, men. Vi gjør det helt sikkert. Sergeanten sier at det bra jobba. Så da kan vi ta det rolig. Bra. Vi må forresten...